min motivasjon da, for å bruke energi og ressurser på det her, det er jo livskvalitet for den enkelte brukeren. Og på begge sider, både den som mottar, men også den som gir. Min erfaring hver gang man skal få til nye ting og få til endringer, så trenger man en forankring. Og når det gjelder Nyby, så er det jo å forankre det både hos de som skal ha tjenester utført, altså virksomhetene, og hos de frivillige som skal gjennomføre oppdrag. Så hensikten da er at den bygger broer mellom hverandre, og at vi får fram hva som er utfordringer for å komme videre, fordi vi ønsker å koble på mange etter hvert. Vi har snakket litt på det med felles forankring i hele Sarpsborg kommune, at nå er det vel mange gode tjenester der innenfor helse, som kan kobles i appen, men vi tenker også for eksempel med tilknytning av oppvekst eller teknisk, at det er også andre virksomheter og kommuner som bør bli inkludert. Jeg savnet litt den der måten å kunne samarbeide, særlig med kommunen og institusjoner og på tvers mye mer. Så den muligheten er større her, synes jeg. Så det er på en måte, jeg har sagt litt sånn, en ny dør å gå inn, ja. Enten er det eldreomsorgen eller... Jeg tenker dette her blir kjempeviktig i framtidens helsevesen, å frigjøre ressurser. Det går mye på det, og vi har jo en eldrebølge, og det vil si at vi har jo veldig mange frivillige også, som kanskje er pensjonister og uføretrygde, forskjellige sånt som kan bidra da. Så det er jo på en måte å få de i gang og føle at hverdagen deres også blir meningsfull. Når jeg ser meg rundt og ser folk sitte rundt bordet i dag, frivillige, virksomhetsledere, frivillige koordinatorer, og bli enige om hvordan kan vi samarbeide, tilsammen så blir alt dette en utrolig bra vinn-vinn for en kommune som Sarpsborg.